Hei, jeg skal nå vise hvordan vi legger en underarmsbandasje med et trekanttørkle. Og da må vi først klargjøre trekanttørkle på den måten at vi bretter det i ca. 10 cm brede folder. Slik at vi da får en som en bandasje ca. 10 cm bred. Så trenger vi en underarm. Vi starter med å legge det sammenbrettede trekanttørkleet. Midten av trekanttørkleet legger vi da oppå armen, eller oppå såret hvis det er sår der. Og så skal vi surre rundt. Den ene delen av trekanttørkleet surrer vi nedover, og den andre surrer vi oppover. Og så skal vi da knyte en knute på midten til slutt. Feste bandasjen, og da knyter vi en sløyfe. Sånn. Og da har vi laget en underarmsbandasje.